Og så, Petter, du må tilbake og jobbe med Desken Brenner-episoden til i morgen, Ja, mens jeg skal få besøk av Aurora. heldig. Ja, Jeg er vet du hva? sjalu, ass. Ja. Faen. Det er jo alltid en fest, og hun er jo så rå. Hun er jo ute og har turnert det siste året nesten i strekk over hele verden, spilt for masse store publikummere. Altså ikke at publikummerne er store, men at det er veldig stort publikum på store arenaer. Dukker jo også opp på kåringa Forbes 30 Under 30 Europe av liksom tastemakere og folk som hadde innflytelse innenfor kunst og musikk og kultursegmentet. Veldig gøy. Og så er jo bare generelt en helt rå dame, som også da selvfølgelig er nominert til 2 Spellemannpriser i kveld. Så vi skal lade opp med det, med å blant annet prøve å få til å dele ut noen egne Aurora-priser. Og mens jeg løper kjapt og får inn Aurora i studio, så skal du få Iris Coltwaite her og nå. These are hard times, say the words, var det av Iris Coltwaite, som jo var en perfekt inngangslåt for deg, Aurora. Det ble du skikkelig glad for. Ja, jeg ble det. Ja. Jeg elsker Iris. Hun er en av mine gode venner. Ja. Det er en fantastisk sjel. Ja, og en fantastisk låt. Ja, helt Rett. fantastisk. Og slett, apropos fantastiske folk, fint å se deg igjen. Og deg òg. En liten tur innom Norge for en gangs skyld. Åh, ja, så deilig. Ja. Helt nydelig. Ja, er det det? Altså, fordi du har jo Altså, det er en ganske imponerende turnérunde du har vært på det siste året. Ja, helt grusomt fantastisk. Ja. Det har vært skikkelig. Vi har vært overalt, vi. Ja. Jeg har vært skikkelig løs sluppen, Ja. si det sånn. Ja. Ikke et land jeg ikke har vært borti. Sykdom overalt. Alle skal få. Ja, alle skal få. Når du ser tilbake, er det noen sånn tydelige minner som stikker seg ut? Ja, det er jo alltid sånn, det er jo mange land nå der jeg kommer igjen, og kjenner meg igjen, som er veldig sånn rart, men veldig, veldig, veldig fint. Jeg føler jeg har masse små hus rundt om i verden som jeg føler meg hjemme i. Ja, ja. Sånn som i Japan eller Australia, eller sånn utrolig deilig å kjenne seg igjen etter hvert, for man blir litt sånn rotløs av og til når man føler seg som en gjest overalt. Ja. Men nå, sånn som India, var helt fantastisk. Ja. Helt nydelig. Jeg elsker at kuene er heldige der. De går rundt i gaten og bare ser helt nydelig ut. Ja. Åh, fantastisk, en fantastisk by. Mumbai. Ja. Det er jo en fordel da, med å ha turnert så mye som du etter hvert har gjort, at man kommer tilbake til steder, møter kanskje folk igjen, møter steder igjen. Alt er ikke like fremmed Nei, når man har gjort det før. og så føles det litt sånn det er deilig å av og til føle at verden er veldig stor, og se ting du aldri har sett før, språk du aldri har forstått, og aldri vil forstå. Men så er det noe veldig deilig med at verden noen ganger kan føles litt liten, og at du merker at alt er litt sånn, mennesker er så gjenkjennbare uansett hvem vi er og hvor vi er. Så jeg elsker begge de to kontrastene om en annen, på en måte. Helt nydelig. Men hva er det vanskeligste for din del med å reise så mye, være så mye på farten, så mye ulike tidssoner og mennesker og konstante inntrykk, liksom? Altså, jeg er jo ikke så veldig flink på å være veldig mye sosial hele tiden. Jeg kan føle meg veldig sånn innelåst i det. Men så er jo det en veldig stor del av min jobb, og din jobb for så vidt, som kan bli veldig vanskelig, for det er ofte veldig mange folk man må forholde seg til hele tiden, hundretusenvis. Og så må man på en måte prøve å gi alle, man må dele opp seg selv bitte litt, og så må man har så lyst til å gi alle man møter et eller annet veldig godt som de kan ta med seg, og at du føler at møtet føles på en måte gjensidig og magisk, og ikke bare som en sånn prosedyre på en måte, ikke sånn klinisk. Så man kan bli veldig tom, og så havner jeg ikke hjem så ofte heldigvis, fordi at det som jeg ikke har foran snuten, den store nesen min, det glemmer jeg veldig fort, heldigvis. Ja. Så jeg har veldig bra hjerne at jeg ikke er så ofte trist på den måten. Men jeg liker egentlig veldig godt rutiner. Jeg er veldig glad i sånne, det som gjør meg mest lykkelig er å lage med meg min egen kaffe og frokost, eller sånne bitte små ting, og det får jeg ikke gjort på turné. Nei. Så det blir veldig sånn,
veldig stort og veldig eventyrlig. Ja. Men det blir veldig lite av det små magiske. Ikke sant? Ja. Som man da setter pris på når man Kommer hjem. Ja. Du jo her blant annet fordi det Spellemann i kveld. Ja. Du kan vinne pris i kategorien Årets alternative pop og Årets utgivelse for What Happened to the Heart. Ja. Hva din generelle følelse når det gjelder sånne prisutdelinger? Jeg har ofte syntes at det veldig vanskelig, og det veldig rart med sånn alt i verden, uansett hvem du der ute som hører på noe, så det veldig rart at det så mye som på en måte kommer med som en sånn selvfølge når man menneske. Når man gjør visse ting, så det på en måte bare mange ting som en del av verden, og det veldig vanskelig når det så mye som har med å være sosial å gjøre. Ja. Og nå har jeg hatt en veldig usosial uke. Hele uken har jeg hatt fri. Jeg begynte uken med at jeg var ekstremt bakfull, trodde jeg skulle dø. Ja. Og så døde jeg heldigvis ikke denne gangen. Og så var jeg bare i huset mitt, og så har jeg bare tegnet sånne små alvehus i skoger og sånn, og fargelagt det. Ja. Så jeg har bare vært bøyd over et bord. Ja. Og det høres veldig seksuelt ut, men jeg har bare vært bøyd over en tegning, og ikke pratet med noen. Så det veldig sånn kultursjokk nesten å komme ut på flyplassen og til storbyen Oslo. Ja. Men jeg gleder meg litt til i kveld, fordi jeg kjenner igjen mange. Til og med folk som du møter på rød løper i presten og sånn. Det på en måte litt koselig nå at det mange jeg har snakket med før. Det føles litt mer sånn trygt. Ja, også en fordel med å ha gjort det der mange ganger. Ja, så jeg har bedre det går oppover, denne følelsen. Ja. Og så det jo også veldig mye bra folk i norsk musikk for tida. Det det. Masse fine folk. Veldig masse fine folk. Så jeg gleder meg til å møte noen nye, men også møte noen gamle, eller gamle. Og kanskje du ender opp med å være ekstremt bakfull og tro at du skal dø i morgen. La oss håpe det. Ja, la oss håpe det. Du, vi skal høre på en låt fra din prisnominerte utgivelse, What Happened to the Heart. Ja, hva føler du for i dag? Hvilken dag det? Det jo torsdag. Det torsdag, sant? Jeg føler vi også får noe rolig for sjelen, eller noe veldig opphikstet for kroppen. Jeg tror kanskje det lurt nå, altså det jo bare, det ikke så lenge til Spellemann går i gang. Skal vi ha litt energi, eller? La oss ta litt energi. Vi kan ta min techno-fusion, Starvation. Ja. Lykke til. Ja. En liten techno-fusion-perle fra What Happened to the Heart, som kan gi Aurora 2 Spellemannpriser potensielt i kveld, pluss muligens også en produsentpris til Mathias Telle, som har vært inne og jobbet på den. Han min venn. Ja. Det så gøy. Så gøy å se så mange du glad i bli hedret også. Ja. Det får deg til å like Spellemannprisen. Ja. Mer enn å bli nominert selv, egentlig. Ikke sant? Men jeg vet ikke om du klar over det, men du har allerede fått en pris. Vi kan jo høre litt hva som skjedde da Dagny var innom Selskapssjuk i går. Ja, altså det som jeg har tenkt mye på faktisk de siste årene, det jo at jeg savner en årets live. Ja. Og så synes jeg det mange som utmerker seg veldig live, og der var jeg blant annet innom Gabby, for jeg synes at hun bare sånn hengir seg til musikken før hun på scenen, og det så deilig å se på. Men så kom jeg tenke litt også på at vi var og spilte Sigett her i Ungarn i fjor sommer, og da var jo, så vidt jeg vet, var det vi 3 kanskje norske. Det var jo Karpe, og så var det Aurora, og så var det oss da som var der på samme dag. Og da fikk jeg liksom tid til å gå og høre på de andre, og det var en utrolig spesiell opplevelse å komme inn i, Aurora spilte i et sånt telt, og det var tusenvis av mennesker der, og alle sang med liksom hele veien, og det var bare så spesielt å komme liksom til Ungarn og så gå på en konsert med en norsk artist, og så bare se hvor mange folk rundt omkring i hele verden hun har liksom berørt med musikken sin. Så jeg synes bare at den konserten gjorde veldig inntrykk, og jeg ble veldig inspirert, og det var bare en utrolig sånn fin opplevelse. Så jeg hadde egentlig lyst til å dele ut en pris som årets liveartist til Aurora.
Dagny! Ja, du fikk Dagny-prisen for årets liveartist. Ok, det er det min favorittpris jeg har fått noensinne. Ikke sant? Hun er så skjønn. Ja. Jeg har aldri møtt, jeg vet ikke om man sier det i Oslo, men i Bergen så sier man at noen er skikkelig hel ved. Ja, jo, absolutt. Dagny er så hel Ja, ved. det er jo. Ja. Helt fantastisk. 100%. Men kjenner du på at du fortjener en sånn liveartist, årets liveartistpris? Du har jo spilt enormt mange store venues i det siste. Ja, men så har ikke størrelsen burde ikke ha så mye å si. Nei, det er sant. Men samtidig så må jeg jo si, altså det er så klipp fra at du sto på Glastonbury og var så rå på scenen, så får man jo, det er jo et eller annet med den der enorme folkemengden også, Ja, som det bare blir veldig gjør stort, inntrykk. Og det blir veldig sånn, og det er veldig gøy med sånn, vi spilte vi spilte i Mexico, tror jeg, Ja. i fjor, jeg husker ikke, og da var det 20 000 i en sånn arena Ja. i Mexico City, Ja. og det var veldig gøy når du merket at det var så mange folk, og det var lyd som er så høy du aldri har hørt det før, av den folkemengden på en måte. Men også når jeg spilte bare piano, bare meg, så var alle helt stille. Jeg tror det er det som er mest magisk når desto større et rom blir, desto mer stille det kan bli, og jeg har merket at så mange folk kan bli enige om å bare føle, og lukke øynene, og høre. Og det er så vakkert. Så det gikk veldig inn på meg, å høre stillheten Ikke sant? i et så stort rom. Ja. Men ja, å hengi seg helt til musikk, det er da folk merker at det er bra for sjelen, tror jeg, når du merker som en som opptrer at det er bra for din også. Ikke sant. Jeg lurte på om du hadde lyst til å varme opp til Spellemann med å dele ut noen Aurora-priser til noen norske musikere som har utmerket seg for din del, som du liksom kjenner spesielt viktig for deg? Ja, jeg har jo veldig mange musikere jeg er veldig glad i, og som er også flinke produsenter og låtskrivere på egen hånd, og som også er fantastisk live, og som er så i kontakt med følelsene sine, og så blir jeg veldig glad i de som jeg er nær. Det bare skjer et eller annet med mitt hjerte når noen er glad i lag og musikk, føler jeg at jeg får se noe de aldri sier egentlig til folk, Ikke sant? rett i musikken deres, og jeg synes det er så magisk å få se det i mennesker du kjenner, men ikke godt nok, sant? Og det er så nydelig, så jeg vil gi Aurora-prisen i en verden av veldig mye bråk, med rundt, 500 000 låter som blir gitt ut hver dag i verden. Så vil jeg ha de som er veldig i kontakt med det viktige i hjertet sitt, og som sier det så forsiktig at nesten ingen får det med seg. En sånn pris vil jeg gi ut til Amalie Holt Kleive for albumet De løper der jeg går. Og så elsker jeg også Thea Emilie Wang, helt nydelig. Og så Fredrik Svabø, han er akkurat ut sitt første album, som han hadde laget selv. Kingo Street, helt nydelig. Det her er folk jeg er veldig glad i. Jeg synes hadde de blitt nominert til Spellemann i dag, så hadde jeg blitt helt oppkokt i topplokket. Men det er jo i det minste inne i Aurora-prisnominasjonene. Og det er jo også noe som jeg tipper de setter veldig pris på. Hvis vi skal starte med for eksempel Amalie Holt Kleive, da. Hvilken låt tenker du vi kan høre på fra henne? Jeg elsker jo Til _slutt. Fordi? Det er en fantastisk produksjon, en fantastisk melodi, og så er det noe som er nytt, som jeg liker veldig godt, som jeg føler jeg hører veldig sjelden. Det er bare noe veldig unikt, både hardt, men også veldig mykt. Så ja, til slutt av Amalie Holt Kleive. Til slutt var det av Amalie Holt Kleive, som nettopp stakk av med en Aurora-pris, delt ut av Aurora, som har altså flere priser opp i ermet. Hvem er nestemann som vi skal høre på, tenkte du? Oi! Nå holdt du en veldig fin imaginær pris. Ja. Hvordan ser den ut? Jeg tenkte det var på en måte en lang pølse. Ja, Som er en lang liksom, pølse. ja. Som kan kanskje flyte i vann, så kan du sitte litt på den og flyte rundt i badebassenget. Ja. For det er jo sommer snart. Ja. Og det er jo bonus med en pris
som også har et bruksområde. Ja. Ja. Må være Kan være til praktisk. nytte, ja. Jeg er jo veldig praktisk Ja. av meg. Veldig bra. Ja, nei, hvem skal få neste pølseform av prisen? Neste pølsen, vi kan kalle det for pølsen. Så den neste pølsen går til kanskje Fredrik Svabe, Ja. siden han bare akkurat ga ut et album. Hvilken sang da? Kanskje vi kan si I Talk About It, fordi den synger faktisk også Thea Emilie Wang på. Da får vi liksom begge to, ikke sant? I en fluesmekk. Ja. Gratulerer med pølsen. Gratulerer til Fredrik Svabe og Thea Emilie Wang med pølseprisen. Pølsa, Ja. delt ut av Aurora, som er Årets pølse. årets pølse for oss, alltid. Ja. Potensielt også årets Spellemann i kveld. Hvem vet hva som kommer til å skje? Ja, det er jo ikke årets pølse akkurat, men Nei. det får duge. Det er få ting som henger høyere enn årets pølse. Det er det. Apropos sånne kåringer, jeg så navnet ditt på en liste. Så det altså? Forbes 30 under 30 Europe, altså de 30 mest innflytelsesrike. På Forbes? Ja. Hæ? Sammen med blant annet Green Chatten fra Fontaines DC og Lolly Young og masse fine Nei, oi, folk. så artig. Ja. Det hadde ikke jeg fått med meg. Nei. Men jeg skal sikkert si at ja, jeg har sikkert fått høre om det, men så gøy. Ja. Jeg rakk å gjøre det før jeg ble 30. Når enn du blir 30? Jeg blir 30 om 2 år. Det var jo god Det magi. er helt sykt. Jeg har vært artist i 12 år. Det er imponerende. Og ikke 30 Jeg ennå. orker ikke mer. Wow. Og så, apropos ting som du ikke helt hadde fått med deg, men vi landet på det likevel etterpå. Deluxe-utgaven av What Happened to the Heart. Jeg spurte deg om den var ute, så sa du visste ikke helt. Nei. Men vi kom fram til at den kommer neste fredag. Jeg henger ikke helt med. Sånn er det når man har så fin lugg som meg. Ja. Men jeg tror jeg vet at den kommer ut neste fredag. Ja. Den andre. Men er det sånn at for du er jo ute og turnerer med den plata, og du har jo mange store shows igjen på runden. Du skal jo videre til Er det Kjøben neste. Nå skal vi ut på Europaturné igjen. Ja. Selv om jeg var der for 8 måneder siden. Men Ja. vi skal på en siste sånn arenaturné. Ja. Så da gjør vi bare arenaer, som er veldig rart. Det synes jeg er veldig rart. Men det er bare 9 land. Så vi begynner i Sverige og avslutter i Portugal. Og skal innom London og litt sånne andre steder på veien. Vi tenkte oss det. Ja, og så blir det festivalsommer, blant annet med piknik i parken og Bergenfest Du- i Norge. Det skal jeg. Ja. Det hadde du jo også glemt. Det er kult. Det er gøy å bli overrasket over sånne ting. Oi, det blir gøy. For en dag. Men er du også liksom i kreativ modus? Alltid. Ja. Alltid. Ja. Jeg begynte akkurat å jobbe med neste album. Ja. Men vet du hva? Etter jeg har turnert i år, Ja. da forsvinner jeg litt, tror jeg. Ja. Så kommer jeg kanskje tilbake når jeg er 30. Men jeg kan si til deg faktisk, for det er den første jeg forteller det til, Ja. men jeg holder på med noe veldig rart og veldig nytt, Oi. og veldig annerledes, Oi. som kanskje du får se blomstre ut til neste år. Ok. Men det blir noe helt nytt. Jaså. Så du kommer til å få en helt bakoversveis. Er det sant? Ja. Herlig sånn kryptisk liten teaser der. Ja, hva kan det være? Ja, Er det en pølse av noe slag? absolutt. Ja. Men fantastisk. Det gleder jeg meg til å finne ut mer om. Og så gleder jeg meg til å kanskje se deg vinne pris i kveld. Ja, vi ses i kveld. Ja, Det er jo kjempekoselig. jeg håper jo at jeg får høre deg gjøre en takketale, for Ja. det er jo garantert et fantastisk øyeblikk. Ja, så kan jeg takke deg, og snakke litt om min pølsepris. Ja! Årets pølsen. Bra, da har vi en avtale. Aurora, Dagny selvfølgelig, ja, for Ja. årets live. Ja. tusen takk for at du kom innom. Takk for at du hadde meg, men kos deg her.